Ja da, folkens, har dere savnet meg? For jeg har savnet dere. Jeg har vært litt busy, så da har jeg lacka litt. Jeg har laget en serie med Martin og Henrik som heter Brekke. Jeg kan ikke si så mye, men det kommer i høst, og jeg har vært i sykt intense innspillingsdager. Hvis dere søker meg på Fedelandsvennen, så vil dere se meg til og med fly en chopper i lufta. Nei, sant? Jeg er i et helikopter. Og Martin har flyskrekk, forresten, så han turte ikke å sitte i helikopteren nesten, og jeg sitter foran. Og jeg spør han der piloten om jeg kan bare røske litt i rattet og sånn. Jeg tar rattet vår, og Martin står bak og «Hei!» hører han fra utenfor det headsetet. Så det var veldig gøy, men det er en av grunnene til at jeg har lekka litt. Og så har jeg også en annonsering jeg lovte dere, og det er Henrik Flatseth og jeg skal lage podcast hos Podimo, som heter Halv Banan. Det er en juicy producer, sammen med både og til Podimo. Så det vil si for første gang i denne bedriften her, så lager vi podcast som ikke går i minus. Og det synes jeg er en nice ting. Så inshallah, vi skal tjene mer, og inshallah, det skal bli bedre. Men det betyr da, siden jeg får betalt, betyr det at det kommer en episode på klokka hver uke. Fordi jeg må på en måte ære den kontrakten. Så da er det kontraktfestet da, at dere får episode hver uke. I hvert fall, jeg tror jeg skal lage i hvert fall 10, 15, 20 episoder eller noe. Men det er Podimo, og her er hacken. Jeg skal ikke... Men det er 45 gratis måneder dager. Ikke sant? Og så har jeg lært en liten hack. Og det er jo kompisen min som hack lurer Fedora litt, og det han har begynt å gjøre at han får nye nummer hele tiden, så han får sånn førstegangsbonus hver gang han bruker Fedora. Og det er en bot han gjør. Og hvem har sagt at denne botten ikke kan brukes på Podimo, bro? Skjønner du? Dere kan ha 45 dager, ganger 2, ganger 3, ganger 4. Dere kan ha det her hele tiden. Og dere kan support your boy uten å... Ja, hvem vet, jeg skal ikke bedre hacke Podimo, men det betyr i hvert fall at jeg lover dere en episode fast hver uke, ok? Og her kommer en dårlig nyhet da. Det vil si, i den anledning, og fordi jeg har vært og lekket litt i det siste, så skal jeg ta en liten sommerferie med Lok. Så dette episoden her, denne episoden her, blir starten på en sommerferie. Og la oss være ærlig, jeg fortjener det, ok? Nå skal jeg ta opp kalenderen, men jeg skal bare vise dere det. Se på, dere som ser kan se, og dere som hører, Hver dag har jeg jobbet fra 12 til 12. Alt dette her er bare ting. Nå skal jeg ta det sånn stort. Alt det blå er faen meg så krevende jobb det. Og det her er det jeg har vært igjennom. Jesus Christ. Ok, så jeg har jobbet så mye. Og dere så hva som skjedde forrige gang jeg jobbet mye. Da var jeg på Lindmo. Og så var jeg borte i 3 måneder. Og så var jeg faen meg med i Nepal. Faen meg helvete. Så la oss ikke gjøre det igjen. Så dere får en podcast nå med Henrik Flatseth og meg, som holder det gående. Jeg tar en liten sommerferie med Luke. Abrahamsen Show kommer tilbake igjen. Og jeg produserer aktivt skuddsikker fest. Og når jeg sier produserer, jeg klipper denne motherfuckeren og fikser jingeren og sitter i studio og gir de gutta notes og sånn. Så sjekk ut skuddsikker fest. Den er dritgøy. De har vært gjester allerede, men Eirik, Magnus og Hans Magne. Og Sivert, sa jeg det? Hans Magne, Eirik og Sivert er det. Og det er en jævlig gøy podcast, det er på episode 3. Flyten har virkelig kommet seg, så bare hør den fra starten og kast meg på. Så uansett, det er mye som skjer. Battle Royale er på 047. Juicy be poppin'. Juicy doing them things. Så vi tar en liten sommerferie, men vi tar ikke sommerferie før vi snakker med vår eminente producer som har vært på befaring utenfor huden. Han har vært på skoletur med huden til Bosnia. Mine damer og herrer, ta vel imot Marko Cvitanović! Takk. Her skal du klippe inn en liten jingle. Ja. Vi får til det. Du, hvordan går det med deg? Jo, det går bra. Lenge siden vi har vært her i studiet sammen. Jo, det er alt for lenge siden. Og jeg skjønner ikke hvorfor du tok på et caps, du har vært så sjekk i det siden. Jeg møtte deg her om dagen, så var du så sjekk, håret ditt satt og ting satt. Ja, men det er en illusion, det håret mitt, for jeg har jo veldig viker, så jeg drar jo en sånn hentesveis over vikene mine med sveisen. Hør da, det handler ikke, det er ikke hentesveis, det er sveisen din. Ja, det er kanskje. Skjønner du, det er ikke noe å hente der. Det er ikke alle som klær en perfekt manke, liksom. Nei, kanskje ikke. Du klær litt viker, og du klær litt slitt. Noen ganger, en fyr jeg møtte som fikk måne, han ble mad check i måne, liksom. Ja, det bygger karakter, vet du. Ja, og så er det noen som klær deg, sånn. Hvis du plutselig ikke får... En kompis som tok håret sitt, fikk litt skjegg,
Han begynte liksom å ta vare på huden sin på en annen måte. Plutselig han det at han mistet håret var en blessing. Ja, ja. Nei, men jeg er ikke så, det er ikke så ille det går med håret mitt at jeg vurderer å skalle meg, og så har jeg et ekstremt støkt skalle av huet. Ja. Altså, det ser helt... Det kommer ikke til å gå. Liksom hvis jeg er nødt til å ta... Jeg har jo noen bosnere oppi her, sånn, og føflekker og sånn, som jeg ikke har lyst til å vise til noen, liksom. Den ene har hjerterytme, jeg kødder ikke til å være med. Det er en perfekt segway, for vi skal til Bosnia. Men før vi gjør det, Mart, du er i bak kamera. Du ble nominert til årets gjennombrudd på ståprisen, og det skal applaus verdig. Faen, det var Juicy Boys over hele linja der i går, ass. Faen, Snorre var nominert, Espen stakka med prisen, du var nominert, Andrea Løvland som skal lage podd her var nominert. Hvem andre var det som var nominert? Mette var nominert. Du hadde faen meg Dag Søra, som vi produserte Apokalykke til. Vi har resisjert Apokalykke her fra Juicy. Den vant. Martin Lepre, my homie, jeg var faen meg nominert. Det var en god dag i går, ass. Så sitter faen meg sånne surpumper som Thomas og Egil og Emma. Og Sheraf, er det god stemning, eller? Fuck, la oss diskutere. Sikkert ha god stemning, men hva gjør de egentlig for dere? Ja. Nei, det kunne jeg spare meg for, altså. Jeg liker det du går her. Jeg liker det, altså, jeg har aldri vært medlem der eller noe sånt, men og du er velkommen, du. Ja, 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 er du spiser gang. Fama chili con carne, du. Ja, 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 kommer for chilien. Kommer for chili con carne, yes. Du og noen bits, yes. Ja, yes. Har du stått der, eller? Aldri. Jeg er ikke medlem av RDK, men jeg har spurt om å få melde meg inn. Men jeg sendte melding til Joachim, bare sånn, ja faen, er det mulig å melde seg inn i klubben? Og så skjønte jeg jo, jeg kunne ikke sendt. Det var dagen som han fødte unge som jeg sendte på. Så bare, ja. Greit, skjønner at ikke han svarer. Så det er ikke Sivert som er på krigstid? Nei, det er langt derifra. Men så sendte jeg melding et par uker etterpå. Fortsatt ikke fått noen svar. Ja, men du må bare følge han opp. Jeg vet det, han vil jo gjerne, de vil jo gjøre selvfølgelig det. Absolutt. Sivert er jo på krigstid med dem. Og jeg synes litt synd på Sivert for det, fordi vanligvis når mine venner er i beef, liksom, så vil jeg ha ryggen deres, da. Men så kan jeg ikke ha ryggen hans siden det er beef. Nei. Så jeg prøver hele tiden å si sånn, du, kan du slutte å Larry David inn i et hjørne, liksom, og bare si unnskyld til Joachim Skage for at du ville skyte den med sløya som en fnei. Det var det andre han skulle sløya som en fisk. Ja, men det var en trussel oppe der, og kalte det motherfucker og alt, liksom. Og så, så husker jeg, da satt jeg på en nesfaffe, så sa jeg til ham, Sivert, vi har vokst, men jeg skal ikke fortelle deg hva du skal gjøre, men det er jo kjedelig å liksom lukke dører, ja, ja. Som du har lukket. For å gi litt sånn historie til det, for det er sikkert ikke alle sammen som har fått det med seg, okay, men Sivert, kan du hente Sivert? Hent Sivert. La oss grave den enda lenger ned. Nei, men kanskje her er hans apology. Ja, kanskje. Jeg skal få han til å si apology. Jeg ringte han nemlig i går. Ok. Og da sa jeg til Sivert, i går så satt alle, jeg ringte i sted, så sa jeg, i går var du hjemme og sta, mens alle vennene dine var på Josefines og skålet av high-five hverandre, gratulerte hverandre, og der kunne du ha vært. Mm. Men det ville ikke du, for du ikke. Sivert, jeg snakker om deg, så da kan jeg ikke baksnakke deg. Ta den her til 2 sekunder. Vi snakker om hvor nydelig det var på ståprisen i går, og RDK og hele det greia der. Mm. Og du, hva gjorde du i går? I går så jeg på masse dokumentarer om seler. Ja. Og det som vi begynte å snakke litt om, så Marco holdt på å legge kontekst for bakgrunnen din med feiden. Hva var den? Kan du bare ta oss, så du kan si dine egne ord. Men da starter jo beefen igjen. Nei, uten å starte på nytt nå. Okay, nå gir jeg deg apology-muligheter. Jeg gir deg apology. Nei, jeg kan jo si argumentet, oppsummere argumentet. Ja, men nå kan du også se tilbake og være sånn. Vet du hva? Det var lenge siden. Det var tullete. Mm. Ok, ja, ok. Er det det jeg skal si? Jeg vet ikke, jeg har lyst til å ha deg på Josefines. Ja. Jeg har lyst til å ha deg på datteren. Og det var mange som savnet deg i går, det skal jeg ærlig innrømme. Det er veldig hyggelig å være savnet. Ja, men du var savnet i går. Ja. Og det var alle venner dine, vi tar imot priser og sånt. Så tenker jeg sånn, her kunne Sivert vært, men han er faen meg. Men hvor mange priser var jeg nominert til? Du? Hvor mange priser du var nominert til? Ja. Du var nominert til en pris, og det var Sta motherfucker. Årets sammenbrudd. Årets sammenbrudd.
Årets avgjørelse er deg, Kristian Wall. Men hvis jeg først får prisen, så kanskje jeg kommer krypende. Ja, men ok, du kan ikke blåse opp i, du trenger ikke blåse opp i denne feilen. Men det var i hvert fall at du var ikke enig med hvordan kontingentgreiene var satt opp, og at du ikke fikk nok igjen for de pengene du følte du puttet inn. Og i det så du hadde også personangrep da, til en person i RDK. Yep. Jeg følte meg at jeg hadde blitt høslet. Ja. Fordi at jeg ble overbevist til å paye det 4000 eller hva det er. Nei, 1500. Med kurs, du må ta det. Ja, kursen, det er det kursen koster. Ja, ja. Men så etter det så fikk jeg ikke stå en gang hele året. Ja. Og da tenkte jeg, her har jeg blitt lurt faktisk. Og i tillegg så syntes jeg det var en del små episoder da, som irriterte meg også da. Ja, ikke sant. Og det er det jo alltid da, og det er det jo. Mm. Det er det jo, spesielt når man er nykommer også, og får bli behandlet med... Man blir ikke behandlet så bra sånn som noen andre på den line-upen blir. Og så kjenner man jævlig på den forskjellsbehandlingen. Åja, får han senere tid? Åja, får han den behandlingen? Åja, han kan komme hjem og stå her en time før show, mens han kan komme valsen inn mens show er i gang liksom. Det er mye privilegier man må opparbeide seg da. Ja. Det var privilegier der. Det var det. Så var det også litt bombing her og der, som også kanskje gjorde at privilegiet, er det sånn man sier det? Ja, du sier det riktig. Privilegiumet virker litt malplassert. Ja. Og det er så diplomatisk jeg kan være. Ja, men du er kjempe diplomatisk. Men jeg synes det er fett at Espen vant i går. Ja, så er det hyggelig å høre. Jeg synes det er fett at Mert vant i går. Ja. Og så synes jeg det er fett. Han ble nominert. Og så er det også veldig koselig å bli savnet. Jeg håper du blir nominert til årets gjennombrud neste år, jeg. Jeg håper det, jeg håper det. Ja. Da regner det diamanter. Det ene som står i veien er deg selv, min venn. Ja. Og 4000 da, som du må finne. Var det diplomatisk? Det var faktisk veldig diplomatisk. Det var på mitt mest. Det er nærmest man kommer en unnskyldning fra Sivert. Så hvis dere ser dette her, mine venner, vær så snill, anse min mann som tillit. Og han er snilleste fyr. Han er kjempegod kokk, han er en god venn. Han er en bauste å ha med å gjøre. Du er en bra mann, Sivert. Tusen takk. Jeg er glad i deg, Jørnus, du er en bra mann du også. Glad i deg. Ja. Alright. Ok. Great. Kan du være så snill og get the fuck out of here, eller? Du kan join oss etterpå, ta med Aron og join oss etterpå. Marco! Yes. Vi hadde en perfekt segway, for jeg tok en segway til en helt annen story. Men du har vært i Bosnia, bro. Jeg har vært i BIH. Er det Bosnia i Herzegovina. Ja, men var det i Herzegovina? Nei, der var jeg vel ikke. Men de i Herzegovina, sier de at de var i Bosnia? Nei, men hvis du er sånn som pappa som er katolikk i Bosnia, så sier ikke han Bosnia og Herzegovina. Han sier Herzegovina og Bosnia, fordi Herzegovina er den kroatiske delen. Ja. Så bare sånn på trass så sier de, da skal Herzegovina komme først. Ja. Men jeg synes jo Bosnia og Herzegovina klinger bedre enn Herzegovina og Bosnia. Ja. Det klinger mye bedre, det ekte navnet. Det synes jeg også det gjør. Det synes jeg også det gjør. Og det er så mange ting. Først og fremst da. Din far, han er jo litt syk. Yes. Og i denne ledningen så har dere på en måte fått saumfart litt da. Du måtte til Bosnia. Yes, fatteren har begynt å bli dement. Eller er vel ganske godt inne i demensen akkurat nå. Nei, men herregud. Du sa det på en morsom måte. Ja da, men han har det greit altså, etter forholdet og sånn. Han skjønner ikke så jævla mye, men han er ikke deppa eller noen sånne ting. Men det som er greia er jo at han har jo bodd i Bosnia, eller bodd der nede veldig, veldig mye de siste 10 årene. Ja. Og han har ikke vært, det er ikke sånn at du bare får, blir dement på dagen. Nei. Så det har vært en del sånn rare kjøp og ting som har blitt gjort de siste 5 årene av fatteren nede i Bosnia der. Det var litt derfor vi måtte ned der nå, da, meg og søstrene mine, måtte ned der for å sjekke liksom hva er det kaoset som er her nede. Og det som er helt sykt var, når du skulle dra, så, det var sånn at du skulle bare ned og sjekke. Ja. Mens i hodet mitt har du sett den der ene National Geographic, eller den der ene serien sånn, hvem kjøper den boden her? Ja. Og så er det sånn, Storage Wars. I hodet mitt var det der sånn, det der var Storage Wars, på bord, ja. Bare, du skal ned til farlig eier eiendom og ting og gårder og masse greier, og dere aner ikke hva noe er. Det må jo ha vært når du ser ut av flyet og skal lande i Bosnia da. Og du snakker ikke språket så bra. Nei, jeg snakker engelsk i stedet for når jeg er der nede. Ja. Nå er det jo
Så nå er ikke alle som kan engelsk der nede heller, så jeg må jo plutselig flekse litt bosnisk ja. Der også. Ja. Men vi hadde heldigvis hjelp av en god venn av pappa som er svensk, ja. som er samme situasjon som pappa, bare at han flyttet til Sverige. Og ikke er dement, ja. Samme situasjon som pappa. Han er bare litt tidligere i løypa. Han kan vi fortsatt snakke med. Ja. Så shout out Ilja, takk for hjelp av der nede. Så han hjelper oss veldig mye der, og hjelper oss helt sinnssykt mye. Så ja. Da dro dere ned til hva var det du visste på forhånd at han hadde? Mye ræl visste jeg. Og det er mye jeg visste. Så han får sånn oppheng i ting, fatteren. Og det har han alltid hatt. Han hadde en oppheng på, før han møtte mamma. Så hadde han oppheng i pins. Han samlet på pins. Pins som han festet på. Da, altså, mutteren fikk en til å pelme og selge og gi bort sikkert 10.000 pins. Å, fy faen. Og så får han bare... Det er så jævlig halvgjort alt sammen som er der nede. Så der, han greier liksom aldri å sette i gang noe helt ordentlig. Så det har liksom vært... Han snakket om at han skal ha restaurant og kafé og alt mulig sånne ting. Museum skulle han ha der nede. Av hva da? Av Tito, gammel jugoslavisk president. Så han bare, ja, han skal jeg dedikere et museum til. Og pappa er ikke kommunist eller sosialist eller noe sånne ting liksom. Det er bare ren mimring for hans del når han vokste opp i gamle Jugoslavia og hadde han som president da. Så det var jo liksom det som var mest sånn, wow shit, ok, her er det mye, mye greier. Og det er jo litt det jeg har med meg her også. Ja, fordi jeg holder et hakekors i hånden. Ja, mulighet med et hakekors. Ja, for jeg tror han fikk litt sånn pakkeløsninger på noen av de tingene som han har kjøpt. For, Tito, gammel jugoslavisk president, døde i sånn 1980. Han var ganske bra president. Jo, han var liksom dems Einar Gerhardsen på en måte. Han samlet alle. Ja, han samlet liksom alle de forskjellige folkeslagene der. Det har liksom vært... Achilleshelen til Balkan har vært at det er så innmari mange forskjellige typer religioner og folkeslag man er nødt til å forholde seg til, og det blir bare en kruttønne etter hvert, hvor folk bare vil drepe hverandre. Det er jo, jeg har hatt en nabo som har vært bosner, jeg har hatt noen albanere, og jeg har hatt noen serbere som jeg har vokst om. Og det å få disse menneskene her til å sameksistere, tror jeg krever en diplomat av rang. Ja. Jeg tror du krever en gudegave, faktisk. Og det måtte jo liksom noe sånt til som 2. verdenskrig, da. Det med at det var så innmari tragisk for hele gamle Jugoslavia der, og at man fikk en sånn fyr inn til, på samme måte som Gerhardsen gjorde, da, at samlet folket og liksom gjorde en sånn ting. Nå ble jo Gerhardsen stemt for han, da. Det ble ikke titlet, det var rent statskupp. Ja, han var diktator, da. Ja, han var diktator. Men var liksom leder for Sosialistpartiet der nede og sånne ting, og har liksom veldig mange av de som vokste opp på den tiden der, som ser tilbake på det liksom som gullalderen til Jugoslavia, og det var liksom da de var venner alle sammen, og så dør Tito, og så finner man ikke noe bra alternativ til han, og da går det jævlig til helvete da. Det er noen diktatorer som er jævlig nice, Aspen. Ja, ass. Det er noen som ikke, eller det er sånn som når folk skal fjerne Gaddafi for eksempel, så er det jo sånn, har dere sett Libya, eller? Det er sånn, hvis noen klarer å holde det stedet der i sjakk, og faktisk klarer liksom å ha en BNP som vokser, og det er lover og regler, og folk liksom... Ja, kanskje det er en hard hånd, men noen trenger en hard hånd. Somalia, for eksempel, hvis du prøver å... Hadde du hatt norske lover i Somalia, så skal jeg love at folk hadde liksom funnet smutthull og koset seg, og fengsel hadde vært... Du må ha en helt annen tilnærming til disiplin, og hvor hardent du er, ut fra hva slags... traumer og sår folk har da. Så noen ganger så er det diktatorer. Ja, men noen steder som er så, som Bosnia også er ganske sånn lovløst, sånn der, du må, altså hvis ikke du følger litt med deg, liksom, så, altså en historie der nede, som var, mamma og pappa var der nede, så var det, de driver fortsatt, og det er jo ikke noen som kommer og henter søppel i Bosnia. De driver og brenner søppel og sånn. De gjør det, ikke sant, ja. Og så kommer ene naboen bort igjen som står og brenner søppel der nede, og så bare, ja, faen, drit i å brenne søppelet, altså kast i elva som vanlige folk, liksom. Så det er en helt normal ting å gjøre. Bare gå og kast i elva, da. Det er jo som siviliserte folk å kaste i elva. Ja, det er sånne ting som det. Det er fint, er det ikke? Ja, veldig, veldig fint. Og det er overraskende grønt der nede, sånn i forhold til liksom hvor varmt og sånne ting det er der. Så det er veldig fint der, veldig fint. Så da kommer du til dette stedet, og hva er det faren din har? Hva er, ok,
Oh, you found the war. Vi åpner greia. Hva yes. finner du? Det er, kunne Likse her funnet noe gamle gitarplekter og foodprosessorer liksom. Det er omtrent det som han finner mye av det. Men så skal det sies at det er noe av verdi der nede også. Så det første som jeg liksom er sånn, ok, det her får vi solgt, det er veteranbiler. Jævlig masse veteranbiler, ja. Gamle biler fra 30-tallet som funker og som er fiksa og alt mulig sånt, som man kan få til Norge, som man kan selge. Det godstoget som står midt i hagen der, det tror jeg vi kommer til å slite litt mer med å selge. Og når jeg sier godstog, så mener jeg ikke en liten modell. Jeg snakker en svær, altså kull, altså damplokomotiv som står der. Han bare kjøpte et kull damptog. Damptog fra liksom så 50-tallet. Svær jævla greie, og det kostet mer å få frakta det til den tomtagen. Ja, for det er ikke skinner som går inn. Nei, det her var jo et spesialtransport med 5 lastebiler og politieskort og full pakke. Så den skal vi jo slite litt mer med å selge, men vi får store på Ilja og søker for at han finner. Sa at han hadde troa på det, eller? Nei, jeg vet da faen. Jeg, altså man får, det finnes jo masse klønte togfolk der ute som er interessert hvis, i tog. Far din har jo kjøpt den av noen. Det er det jeg tenker. Så det skal være mulig, men jeg tenker at det kanskje er og hvor ofte finner du et damptog på Finn.no? Det er det. Jeg tror du som står og venter og har sånn som der notification. Hold meg oppdatert på denne annonsen. Så, nei, det tror jeg nok vi skal slite litt mer med å selge. Og så er jo, så hadde vi jo det planene om det Tito-museumet da. Og der er det, altså man tenker sånn der, ja, men det er sikkert mye forskjellig. Det er sikkert litt uniformer. Det er kanskje liksom ja, ulike ting som liksom kan ta folk tilbake til gamle Jugoslavia. Det eneste han har kjøpt er, det er sikkert 200 bilder av Tito, svære bilder av Tito, hvor han da igjen med en sånn pakkepris fikk med 2 bilder av Hitler også samtidig. Så det er 198 bilder av Tito og 2 bilder av Hitler. Er det bra de bildene? Ja, altså det er så skikkelig. Man kan se at det her har vært inn på et politihus under krigen liksom. De Hitler-bildene i hvert fall. Men det er også sånn her som jeg bare er sånn, har fatteren sett at det har vært Hitler? Eller har det bare vært sånn her, ja, faen fint, alt sammen ser perfekt ut her. Altså, fra dette hakekorset å dømme, ja, så ser ikke faren din ut som han hatet Hitler akkurat. Neida, men det her er jo relics, ikke sant? Så det her er jo sånne ting som, det her er, det er jo en grunn av det. Du kan forklare å komme til det her, det er ikke meningen av ja, det sikkert. Neida, altså, det her, jeg har prøvd liksom å søke opp hva det er for noe, så fordi det er dere som hører på det, så jeg ser liksom ut som sånn medaljer, på en måte, sånn medaljer som man får i OL og de tingene der sånn. Bare Ustaka Mladers 1942, står det på den der. Ustaka Mladers, det er, altså, det er Hitlerjugend i Jugoslavia. Så de fikk utdelt sånne her som en sånn der pass for ja, du har godkjent en eller annen trening. Ja, eller et eller annet sånt. Det her er jo faktisk sånn bond. Yes, men den der, den med hakekorset der på, har jeg søkt opp, og det mener sånn, er ikke den der ørnen til nasjonalsosialister, eller hva faen derfra? Jo, det er den ørnen og hakekorset som den holder der sånn, og det der tror jeg er et sånt politiskilt som SS-soldater brukte, som en sånn ID-greie, sånn, ja, vi kommer fra Gestapo og slipper oss inn i boligen her. Å, fy faen. Så, men det her er også sånne ting som han har sikkert kjøpt av en eller annen samler, og så bare, ja, vil du ha med deg det greiene her, sånn. Så, til ditt Tito-museum. Jeg vet, altså, jeg vet hvor lett det er å gi mersalg til en fyr som skal lage Tito-museum. Da jeg har faktisk noe Tito-dokker, er det greia for de årene? Ja, det er. Og altså sånn byster og sånn også. Hvor mange byster er det der? Det var, altså, og masse sånn små byster. Jeg ga jo en til kjæresten din, Kristine. Du har gitt henne en byste? Jeg ga henne en sånn bitteliten. Jeg har hun den på kontoret? Nei, jeg ga henne nede på lanseringen nå. Så jeg gratulerer med boklansering. Kjære at Kristine og Mette, gratulerer med bok. Med bok. Men det er bare sånn små, sånn som man liksom kan ha i vindueskarmen og sånne ting. Men han har altså noen enorme byster som, altså de veier sikkert 200 kilo, noen av de bystene. De er enorme. Det er sånn yogaballstørrelse på de huene liksom. Og faren eier det her? Ja, ja, han har kjøpt det. Og hvor er det her lagret og sånt? Det er lagret på, han hadde et sånt showroom, fordi han drev og solgte jøtulovner way back in the days også. I Bosnia? I Bosnia, så han hadde agentur på hele jøtul, altså som han solgte hele ex-Jugoslavia. Så han har jævla mye plass da, til å ha alt det greiene her sånn.
Så han ja, vi skal kjøre ned her med de bilene blant annet, ja. Og litt sånne ting som vi fant der som vi hadde lyst til å ta med hjemme og sånn. Så da var jo planen egentlig å få med en av de bystene som vi kunne ha her på kontoret. Så svær byste som... Nå løft med en heiskran. Ja, men altså, det er jobb altså for å få den opp. Men det er jo en kul greie da, å ha stående et eller annet sted. Men ja, så den... Vi får se om vi får en sånn opp her. Det hadde jo vært kult å få den her. Det som er synd da, hvis far din er dementen og ikke husker så mye, så er det sånn, tenk hvor mye dere ikke har fått med dere. Ja, ja. Og tenk, liksom, han har sikkert fama... En Tito Farm i indre Kroatia. Og sikkert en business deal med en fyr som skylder det masse som han ikke har fått og... Ja, ja, det er mye som skjedde de siste to årene i Bosnia der, som bare har gått rett over huet på han, tror jeg. Og jeg snakket med han Ilja der nede også, så bare, ja, vi forsøkte å snakke til han hele tiden. Du kan ikke påbegjøre et prosjekt og ikke avslutte. Så bare, ok, takk, da har vi prøvd i 34 år også, og på en måte å slutte med. Men, nice. Ja, det er jo litt meg da. Ja, ja, men du har masse prosjekter og... Men du har i hvert fall gjennom... Du greier ikke gjennomføre. Nei, men noe greier du gjennomføre i hvert fall. Det er liksom... Det er helt sjanseløs, men... Jeg elsker å starte prosjekter. Det er jo det gøyeste. Det er det gøyeste. Når jeg lagde musikk og sånn, lagde beats sånn, jeg startet alle... Jeg hadde 99% av beatsene mine var uferdige. Ja. Jeg bare synes det var så gøy å lage nye beats. Det er... Altså, i voksen alder så koster det så mye å ikke fullføre, så da må jeg gjøre det, ja. Men i en ideell verden så lever jeg sånn altså. Ja. Det var litt rart å ha hakekors og... Ja, og det var veldig rart å ta det med i håndbagasjen også, ja. Fordi måtte, og det var også litt gøy når vi skulle gjennom den kontrollgreia på flyplassen i Bosnia, ja. Der så driver og piper så jævlig i den kontrollgreia som er der. Og så sier folk og spør bare sånn, ja faen, skal du ikke teste? Bare, nei, det er pipe hele dag, så det er bare å gå. Det er liksom sikkerhetskontrollen i båsen. Nei, det er bare pipe, det er noe galt med maskinen, bare gå igjennom. Og mellomlanding i Stuttgart med de her, det er heller ikke så jævlig gøy da. Nei, det er Tyskland, litt stress altså. Det er ett land, eller to land, Østerrike og Tyskland, er liksom de landene hvor det er ganske ekstra betent å ta med seg det her. Så ja. Ja, det er faen meg. Men har du avdekket alt der da? Ja, det er noe tomt i Kroatia sånn også, som vi ikke har vært og sett på. Du har ikke sjekket den? Nei, men den er litt keen på å beholde, egentlig. Ja, for der kan man bygge hus og tjene litt på det, kanskje. Ja, ikke sant. Men det aller meste av ræle som er der, sånn, har vi fått sjekket unna. Og det er ikke mye av det jeg kommer til å ta med. Mye koster veteranbilene? Det er jo det vi kommer til å få mest for. Der har vi et par hundre tusen igjen, for det er jo... Per bil? Hva for noe? Mye får dere per bil, liksom. Det er litt forskjellig på dem, men en del av dem får vi 150 for, kanskje, og litt sånne ting, for det er biler, altså... Testet du noen, eller? Nei, men jeg vet at de går, og så skulle de ta dem inn på sånn sjekk der nede før de liksom skulle kjøre dem opp til Norge, sånn at de faktisk var... At man kunne kjøre de da. Men det er sånne Al Capone-biler. Hvor ligger nøklene til bilene? De ligger der nede forhåpentligvis. Fant dere det? Nei, men de ligger der. Det er jeg ganske sikker på. Jeg tror han Ilja der nede, broren min, har kontroll på det. Ja faen altså, det er jævlig spennende altså, ja. Tenk om det er din lille payday. Ja, men det håper liksom etter så mye spenn han har slengt ned i det luftslottet der nede, at det skal komme noe spenn ut av det i hvert fall. Men vi får se. Men mye av det er jo bare sånn, det Tito-greiene. Det er jo bare å gi bort liksom. Men faen er det som har lyst på 198 bilder av Tito og to bilder av Hitler liksom. Ja. Men det Hitler-bildet, kanskje noen her som har lyst til å kjøpe Tito-bildet. Er det noen interesserte folk der ute? Hvis det er noen som har noen kule ideer til hva Marco kan gjøre med den tomta av de bilene og de spennene, så bare, hva mer er det dere har der? Dere har masse tid til å bare prøve å ramse opp, så noen kan gni seg litt i hendene og gi deg et proposal der ute. Mye julepynt. Det er svær nisse som er, altså, jeg tror den er 1,95 høy eller noe sånt, og svær som et helvete har den sånne der nede. Masse julepynt. Hva annet er han har der nede? Ja, det er jo en del ovner og sånt som står igjen der fra det Jøtul-greiene. Masse panelovner og sånne ting. Ja, det er ikke dumt da. Nei da, så det er noe der, men... Jeg ser for meg, da, før du vet ordet, plutselig så har du agentur på Jøtul, og du går netter. Vet du hva? Pappa, det var faktisk ikke så dum i det. Fy faen, det er smartest du har gjort et Tito-museet. Jeg er sikkert det der du starter opp det. Ja, fy faen, men det er jævlig... Det er så spennende altså. Jeg har dessverre ikke sånn, fatter han har hus i Somalia nå, som de driver bygget litt på. Så, men jeg har veldig oversikt over hans... veldig oversikt.
Ja, men han er vel litt sånn Nei, plutselig så jeg fikk en klokkeinteresse. Jeg fikk ble glad i klokker og sånn. Og da plutselig sånn, liker du klokker? Så jeg, så bare, og jeg fikk en sånn klokke. Og så ga han meg en sånn der Omega-klokke som han fikk fra jobben sin etter liksom, til jobbetiden. Gødder, eller? Nei, noe dritfin. Plutselig bare sånn, jeg har da hatt det her hele tiden. Men han er så, han sparer på alt. Og kvitteringene og brevene og alt og, Det skal også sies når du sier det. Kvitteringer og gamle inkassor og drit. Det har han også samlet på. Han sparer på inkasso der? Om han har, det er sånn tilfelle rottefelle. Man vet aldri liksom hva det er. Da har jeg beviser på at jeg har bare, altså, Inkasso med kvittering på han har betalt ja, alt sammen. Og det, det har han jævlig god oversikt på. Det er bom, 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 bom. Systematisk lagt det. Så der har han hatt stålkontroll da, på alt mulig brev og kvittering. Fordi må ha hatt vild omsetning. Tenker, ja, ikke nødvendigvis vært rik, man må ha hatt vild omsetning. Ja, ja. For hvis det har vært faen med at du har investert i utlandet, og du har holdt på, og du har fått inkasso, du har betalt det, og du har betjent det, og du har hus, og du har, da må du ha hatt en sinnssykt omsetning, altså. Ja, da, han har jo jobbet i Nordsjøen i veldig, veldig, veldig mange år. Ja, og han er ripped også, vet du. Ja, ja, han er super, eller var super ripped. Ja, men det er faen med rått. Ok, men det er jo jævlig. Du har det i deg, du også, da? Ja, vi får se. Jeg har det i deg. Jeg hørte jo den der ene avhørt podcasten. Ja. Med han bosniske... legende. Han var faktisk så legende. Ja, jeg anbefaler at du hører. Fordi jeg skulle høre på episoden og sove. Jeg bare, jeg fikk så lattes av han bosniske. Tenk ikke å sove til det. Det er VIC-episoden til avhørt. Så er det en bosnisk som faen har vært inne på Porsgrunn. Sånn. Jeg tror kanskje jeg vet hvem han er. Men han satt inne der og var sånn, bror, jeg tæsjer alt, altså. Mm. Bare, altså at, husker du når de fikk sånne laptopper på skolen, og folk la dem på skolebenken? Det er helt lettisk. Bror, en laptop? Eller du kan ikke vise meg Gameboy engang? Jeg tæsjer laptop. Hun bare tok sekken rett ut og hoppet her ut av vinduet. Stjal hamster fra Oslo S. Og puttet den i pose i lomma og drepte hamster, for han sov på natten. La seg opp på den på natten. Han var helt legende, men han var også sånn... Kom fra en bosnisk, en tøff bosnisk far. Og faren, men faren hans var litt var spillavhengig da. Mm. Så han fikk han spillavhengig og sånne ting. Men jeg husker jeg har hørt det episode, så var jeg sånn, fy faen Marco, du hadde potensial til å være wild boy. Altså. Ja, ja. Du, er så fin. Men hvordan var det i Bosnia? Var det digg å reconnecte? Ja da, jeg har ikke vært der nede siden 2018-2019 eller noe sånt. Så det er jo en stund siden jeg har vært der. Så det er alltid hyggelig der nede. Folk er jo jævlig gjestmilde og tar deg godt imot og sånne ting. Så ikke noe å ta de på der. Mye børek, eller? Mye børek, mye chivape. Det er jo jævlig deilig. Det er dritig. Vi må bestille noe mat fra Adriatic en dag her nede. Jeg har spist Adriatic, det har jeg spist på. Der har jeg spist, og med den der blåbærsaften. Ja, det er også sånn klassisk du får der nede. Ja. Men, det er en kafé i Oslo, Adriatic Café. Mm. Leo Eikert tok med ditt også. Ja, ja. Han mente det var autentisk. Det er veldig, veldig bra. Jeg lurer på om de er albanere, de som styrer det. Men jævlig flink til å lage chivapa, faktisk. Ja, ikke sant. Mm. Men det er nice. Det er jævlig merkelig greiene. De håndene mine driver graviterer seg mot ja. Disse. Nei, jeg har en indre nasjonalist. Nasjonalsosialist, man som bare... Jeg må ta på disse greiene her. Men det er bra. Marco, ja. Hvordan har sesongen vært? Hvordan har Luke vært? Nå skal vi ta en liten sommerferie. Jeg vil gjerne høre noen av dine highlights. Føler du at vi nærmer oss utgangen av hooden? Er det digg med en liten sommerferie? Hit me up, bro. Jeg må jo si at den podcasten til deg og Henrik gjør meg litt bekymret for det hudprosjektet mitt. At jeg skal... At det blir litt... Jeg har merkt det snakket som hvitt hodet før du kom her nå. Bare, hva faen er Luke slutt? Eller hva faen kommer vi ikke ut av huden? Eller? Men, du, men jeg lover dere en ting, boys. Jeg lover dere. Og dere som lytter på, Luke er ikke død. Bra. Hver gang jeg gjør podcast med andre, så er det alltid jævlig nice. Men det ender opp å bli... Men det her er det her. Vi kan bare chillen, vi kan ta det med ro, vi kan droppe to episoder en uke, vi kan ta en pause, vi kan ha gjester, vi kan ha spalt, det kan være hva som helst. Og jeg skal fortsette med dette her, men jeg tenkte bare... Du har ikke fått noen restriksjoner fra Podimo? Nei, jeg har sagt at jeg skal holde det her gående og flatsette sin podcast også. Ja. Men det som jeg bare tenker på er at jeg har veldig respekt for dere som lytter. Og når jeg jobber sånn som jeg jobber nå, ikke kan levere en episode stabilt i uka, så får jeg jævlig dårlig samvittighet faktisk. Så jeg tenker egentlig at jeg bare, grunnen til at vi tar en liten sommerferie også, er bare for å sette inn støt litt sånn ordentlig når vi setter inn støt etter. Så hvis vi ser på dette her som en sånn at vi har lekt og kost oss litt nå i 30 episoder, og nå skal vi debriefe gjennom sommeren, og så når vi banker i bordet etter sommeren, så er denne podcasten her det dere vil at den skal være. Hva er det du har for noen planer etter sommeren? Har du lagt noen med podden? Ja.
Mer internasjonale gjester. Ok. Jeg skal ha internasjonale gjester. Drømmegjest. Ja, og så tenker jeg, drømmegjest, jeg skal fikse Ralph Barbosa. Oi, shit. Han kommer faktisk til Oslo nå. Jeg fikser han på Njø scene. Det er han latino gjengmedlem fyren. Ja, så jeg skal få med han. Fett. Han er jævlig, han er ganske svær. Så jeg skal få med han, og så skal jeg liksom få med liksom flere litt internasjonale gjester. Og så tenker jeg at vi gjør det sånn som vi tenkte å gjøre det egentlig. Jeg tror bare det kaoset liksom har frisluppet seg litt mye. Men at vi går for å ha en gjest. En gjest. Deg, meg, Poto. Og så gjør vi sånn som vi sa. Vi har intro først. En spalte med dem. Og så tar vi spørsmål på slutten. Eller bare snakker ut på slutten. Og at det bare ligger litt. Nei, linker og sånn. Faen, jeg har glemt allerede. Vi har glemt en stund. Men at vi ser litt videre. Snakker og ser på. Ser litt innhold da. Saker og nyhetssaker og sånne ting. Ja, nyhetssaker. Der ser du, der har du producer man der i gang. Men jeg tror det blir veldig bra podd da. Og så er det jo, man er jo litt uforutsigbar. Man skal være litt uforutsigbar. Men det er bare det er digg å gi det litt forutsigbarhet da. Litt sånn, jeg er veldig, mitt mål, vet du det? Blir mer pålitelig. Ja. Jeg blir en pålitelig type. Folk tenker sånn, fy faen, Jørnes. Jørnes, han holder det han sier. Ja, faen. Han holder det han lover. Og jeg føler jeg gjør det noen ganger, men det er mange ikke jeg gjør det. Fordi jeg, og det er ikke det at jeg er slem eller holder igjen eller der, men det er bare at jeg lover litt for mye, eller jeg får overtenning, og så klarer jeg ikke å levere, eller så glemmer jeg det, eller så er jeg over på neste interessante ting. Ja. Det er ikke så lett, men nå har det jo, det har vært mye forskjellige typer, eller ikke mye forskjellige typer gjester, men det har vært komikere, musikere, produsenter og sånne ting. Er det andre typer folk du kanskje har lyst til å ha med fremover, som kanskje ikke er inne i de to? Jeg lurer på om det skal være litt mer sånn som det var på Juicy-podcasten. Okay. Fordi det jeg gjorde da var at jeg hadde alltid en eller annen random person. Ja. Som var, enten var det en eller annen profilert person, ellers var det ikke det. Men det handlet liksom ikke så jævlig mye. Jeg brydde meg ikke så mye om sånn, du lager en låt nå, eller fortell om en låt av de, eller whatever. Men det var mer sånn, fant noen ville historier, og gravde litt dypt i det. Så jeg har veldig lyst til å gjøre det sånn, ha en gjest, og så ha litt sånn kule samtaler, og så tørre å boke folk som ikke er profilerte da. Ikke at jeg ikke tør, men det er bare at det som er ofte grunnen, kjære dere som lytter på, det er ikke det at dere, folk flest, ikke er gode nok til å sitte i podcast. Problemet er bare at når folk ikke har vært i podcaststudiet i det hele tatt, eller har noe trening, så snakkes det plutselig av mikrofonen her, og så må du justere den, og så vet ikke hvordan de skal. Ikke det at jeg er noe mester historieforteller, eller? Jeg begynner å bli det. Er det altså. Jeg er det. Men ikke i poddform alltid, men jeg er det på hvertfall scenen hvis det er pressure og sånn. Men det er liksom, når folk ikke er der, de ikke vet hvordan de skal samhandle med lyd, så plutselig så vet de ikke, de får en ball, så kan de ikke spille på ballen, eller så vet de ikke hvordan de skal rappe opp historien, så skjønner de ikke at de må se, ikke stirre inn i linn. Altså det er bare sånn, de små tingene gjør at man gjerne bukker folk som ikke er fullstendig amatører, og derfor sier at vi må tørre å bukke mer amatører, og bare, ok, stirre, bare, ok, det går bra, vi bare lager noe. Jeg så han der jævla Theo Vaughn, jeg hørte på hans podcast nå, og da hadde han en gjest som var, an old lunch lady. Det var gjesten hans. Det er veldig tid over. Ja, så har han bare fått alle lunch ladies som hørte om podcasten til å sende en application, og så flydde han en dame, og hun var helt sånn, first time in a plane! Jesus. Ja. Men problemet med episoden var at den var veldig morsom i 5 minutter, og så etter hvert så begynte jeg å merke at hun dama, hun lo av seg selv hele tiden, og det var så jævla slitsomt å høre på. Så er jeg sånn, faen, få på en episode med Tim Dillon da. Så nei, jeg har lyst til å ha i hvert fall det da. Ja. Og så litt mer struktur på det og litt sånn. Og jeg liker denne podden veldig godt. Og det som har vært kult er at jeg har møtt noen fans. Masse fans av podden. Og det er liksom gøy når du bare sitter og tenker, nei, det er ikke så mange som hører på. Så er det sånn, jo faen. Det er jo, vi har jo 3-4 tusen lyttere per episode minimum. Og så er det noen ganger det har vært mer. Og så har det vært, og hvis du tenker på det, så er det sånn, nei, 4 ganger i sentrum senere liksom. Ja. Skjønner du, og det er ganske mange mennesker. Det er ganske mye altså, og de finnes da, ja. De er der ute, og de hilser. Selv om ikke alle er så jævlig interaktive, så setter jeg veldig pris. Jeg møtte en fyr i Stavanger, i Kristiansand. Shout out til Julian, jeg vet du hører på. Og han sa til han, så bare blir jeg ganske stokke. Og da kom jeg også på, vi må lage live podcast. Ja, det må vi begynne å få til. Og merch. Merch og live podcast. Merch og live podcast. Dra litt rundt og ha den podden. Jeg tror det er gøy. Jeg tror det er dritgøy. Og så lover jeg deg, du skal ut av huden innen 2026. Oktober. Jeg tror det. Er det meg som lover for mye? Ja, nå er fatteren som sitter på siden her. Innen oktober så er du ut av huden. Ja.
Og Luke fikser det. Hvis dere er hjemme lytter på, kanskje jeg til og med setter opp en Patreon. Ja, det må du gjøre. En uke før oktober, så er det bare, faen, vi må få Marco ut. Jeg setter opp en Splice. Jeg vil tenke på det siste. Tenk hvor jævlig lett det er. Isak hadde bursdag i dag, så er det til Isak Nord. Han hadde bursdag i dag. Skal jeg ringe han? Jeg tror han er på sopp. Isak! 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 Du er på Luke-podcasten min, bror. Hvorfor? Fordi jeg ville høre du har bursdag i dag. Som nå, ja. Ja. Ja, hva skjer, broren min? Halla. Halla, hvordan er formen? Bro, jeg skal ikke lyve. Jeg har fermet, jeg skulle hørt på deg, faktisk. Jeg skulle spist den soppen bare som den var. Jeg angrer. Fordi jeg valgte å koke den soppen, og da, jeg fikk ikke funken jeg håpet på, så nå har jeg blitt mer full, egentlig. Ja. Så du har ikke noen dype refleksjoner til oss? Nei, faen ass, ingenting. Ikke noen ting, ikke noe om universet, ikke noe om nå, nuet, pust, livet, døden, ingenting? Ungdommen, elva, sol og sånn. Nei, ingenting. Nå prøver Abbaen å stjele penger av meg, som han fant. Nei, Abbaen, du tar ikke, hva skal du bruke de 1000 kroner på? Hallo? Hva skjer det? Hva skjer det, baby girl? Hvem er det? Du er på podcast, meg og Marco. Åja, Jørdis! Jeg tror det er en dame, bror. What the fuck? Nei, bro. Hva skjer det, bror? Nei, det som er, du vet, jeg tenker sånn... Fri palsina og sånn, og vi driver og bare griller og spiser og bare firebushet i seg. Han har ikke kokt soppen. Vær stille da, ikke skrik sånn. Ja, ellers med dere, har dere hatt en fin kveld? Ja, ass. Hvem er det som er der? Nå så jeg her med Lightskin God, Goddess, ikke God. Og så jeg med broren din, Jata og Isaac. Han hatt en fin busje. Den de kjøpte da var jævlig lød, da bror. Vi fikk sur deg, så det var sur. Ok, barn. Vil du si noe til lytterne da, barn? Ok, lytterne. Hør da, hvem sin podcast er det her? Det er min Luke-podcast. Vi kaller Luke, ok. Du har jo vært gjest her i andre episode, hva mener du? Ja, men jeg trodde det var kanskje en annen podcast. Men Luke, hør da. Lytterne, der er til dere. Vi skal stemme snart. Vi går ut der. Ta stemmene deres. Vis at dere bryr dere. Vi er der for folket. Og ja, du vet jeg legger til noen ord. Wow, skal jeg legge til ord? Har du noen gang sett et større hode enn Jørgensen? Jeg har mange som sier i det uttrykket i Japan at du er snitt av de fem du henger mest med. Mm. Og det er jeg også, så når jeg hører dem så blir jeg sånn, jeg er så skadet. Og jeg vet akkurat hvor du kommer fra. Ja. Ja. Men ja, det er bra. Så Luke podcast! Vi tar en sommerferie, Marco. Ja. Lover deg, jeg skal få deg ut av huden. Du skal nyte sommerferien. Jeg skal finne ut av mye penger vi har tjent på Luke. Du skal få deg en liten feriepenge. Du skal få feriepenger. Alle pengene jeg har tjent på Luke skal du få. Det er noe penger. Ja, det er noe. Jeg skal gi deg alt. Og så i høst så skal vi gønne på, og så skal vi få ut av huden. Og så lover dere jeg skal levere steady. Kos dere. Takk for at dere hører på. Mert, vil du si noe? Det var veldig hyggelig å filme for deg da, Jonas. Du liker å være her, du? Ja, jeg koser meg som faen, jeg. Det er jævlig hyggelig å være her. Ja, og leke litt med kameraen og sånn. Jeg synes det er jævlig hyggelig. Du skal bevege deg mer og mer frem etter hvert. Ja, det håper jeg. Ja, du skal sitte etter hvert så sitter du og filmer fra stolen med mikrofonen, yes, i kjeften. Plutselig har vi en kamera som dekker deg som filmer oss. Mm. Det hadde vært jævlig. Det hadde vært nice. Men jeg ser at det er skjønt når han sier det. Yeah. Det var veldig nice. Det var nice. Det var nice. Ja, men det er bra, Mert. Alright, folkens. God sommer. Nyt det. Pass på dere selv. Ikke forgrip dere på mindreårige. Ikke gjør noe ulovlig. Det er noen oppdateringer. For eksempel, ikke kjør elbil i kollektiv. Jeg gjorde det som faen nå. Det er jævlig lettest. Er det en ny greie nå? Ja, folk ble dritsure. Jeg kjørte en taxisjåfør. Bremsa foran meg, mens det var rush. Og så sier jeg til meg, nei, faen, jeg har en kjapp story-trepp, folket. Jeg glemte det. Men det er synd da, for da tror folk at podden er ferdig. Ja, ja. Men her kommer gull da. Hjemme dagen. Så gikk jeg nedover. Det var på en søndag. Og så, det er på musikkens dag. Mm. Jeg var så jævlig fullsjukk. Så jeg skulle ned og fikse noe mat på San Remo. Da var det her jeg sa kamera. Mm. Så går jeg nedover San Remo, og så er det en fyr som vinker til meg. Jeg tenker han er fan da. Han nikker til meg, så jeg nikker til han også. Og så etterpå så liksom, smiler han ekstra høyt. Så smiler jeg også ekstra. Så tenker jeg, faen, det brutter han jo.
fan, ordentlig fan. Mm. Og jeg er veldig raus. Dere som har møtt meg før vet at jeg gir mye av meg selv. Jeg har aldri ignorert eller vært frekke. Hvis dere sier dere er fan, jeg gir dere love. Så jeg går rett bort av fyren her og skal dappe han opp, så jeg gir han en svær handshake. I den handshaken så ligger det faen meg 2000 kroner. Og så ser jeg på han, og så tenker jeg meg, ah, han trodde jeg var en plug. Han trodde jeg var en plug. Så jeg skulle liksom, tenkte det her var en klein situasjon, så jeg skulle liksom gi han en sånn leeway ut av det greia. Så jeg sier sånn, du bro, er ikke meg ass. Så gir han liksom tilbake penger, sånn, ah faen du lygna. Så det skjedde, det skjedde. Det var, og det er så gøy, fordi det skjedde akkurat sånn. Og jeg kan si akkurat sånn det skjedde, og så er det en jævlig nice bit. Ja. Så det skjedde her om dagen, musikkens dag skjedde. Ah, det er så mange ting. Åh, kan vi ikke bare... Vi tar sommerferie, vi. Vi tar sommerferie. Og så lover dere at jeg skal komme tilbake så jævla sterk, ass. Vi skal trene litt, bli litt ripped. Vi kommer tilbake. Ja, sterkt. Baby! Boom!